Riktig god morgen. I nesten 25 år så har ikke jeg hatt anledning til å mene noe. Og det har vært helt greit. For jeg ikke så veldig opptatt av å mene så mye. Og jeg har ikke tenkt å begynne med det heller nå, selv om jeg faktisk nå har anledning til det i mitt nye liv. Men i dag så det veldig fint å kunne gjøre et unntak, og det jeg har tenkt å gjøre. Fordi at jeg har tenkt å gi uttrykk for at jeg mektig imponert over Mohammed og Fereste og Amir og denne flotte gjengen, og det engasjementet som de legger for dagen for denne viktige saken, og for at de har da stelt i stand dette Norsk Toleranseforum, som vi skal bruke denne dagen på. Hjertelig velkommen til Drammen, alle sammen. Vi skal altså diskutere toleranse i ordets mange fasetter og betydninger og tolkninger, og vi skal dele det inn i ulike sesjoner i løpet av denne dagen. Det klart at dette spørsmål og problemstillinger og saker som griper inn i hverandre, men vi skal likevel forsøke å rydde litt i begrepene, definere begrepene, og så skal vi se på hvor problemene og så skal vi gjøre det som Mohammed sa helt til slutt i videoen her. Vi skal se om vi kan gi et lite bidrag til å gjøre verden til et bedre sted å være. Det ikke noen liten ambisjon for en fredag midt i november, men jeg synes vi må gjøre såpass. Politisk og sosial toleranse det første tema. Så skal vi ha en sesjon med religiøs toleranse, og så skal vi ha kulturell og etnisk toleranse til slutt. Og som jeg sa, det ikke så lett å se forskjell, og det griper i hverandre. Men vi skal gjøre vårt beste for å prøve å finne noen punkter og noen saker og noen spørsmål som vi kan sette i fokus, og som vi kan da kanskje anvise noen løsninger så folk andre steder i verden kan se at jo, i Norge så det ikke så verst det de gjør, og kanskje vi kan lære noe derfra. Hjertelig velkommen alle sammen, og tror jeg dere har lyd også. Bondevik, Fereste sa i sin flotte åpningstale at Norge verdens mest tolerante land. Du enig i det? Ja, altså selvskryt skal man være forsiktig med, selv om det kommer fra hjertet ofte. Men når jeg reiser rundt i verden og registrerer andre samfunn, og jeg har vært faktisk nå i cirka 100 land, jeg har tippet over akkurat 100, halvparten av alle land i verden, så må jeg faktisk være enig i at jeg tror ikke jeg har funnet noe annet samfunn som mer tolerant. Kanskje ett, og det USA. Der tåler de mye av forskjellige ytringer og handlinger. Hva sier dere andre, Lars Gule? Du enig i en beskrivelse av dette? Jeg tror det må være en riktig beskrivelse av globale realiteter. Det betyr jo ikke at vi ferdig med å utvikle toleransen i vårt samfunn, men vi må ha lov til å si at vi har kommet ganske langt. Men nettopp derfor så det også så viktig å være klar over at denne selvgodheten kan hindre oss i å se der hvor vi fortsatt intolerante, eller ikke tilstrekkelig tolerante. Inga Bostad, hva sier du? Ja, jeg leder av Norsk Senter for menneskerettigheter, som ligger på Universitetet i Oslo, og vi en tverrfaglig institusjon som driver med forskning og undervisning og også praktisk arbeid. Og jeg synes det fint at vi begynner med å snakke om Norge, og jeg enig i det, at det langt på vei et veldig tolerant samfunn. Men som det ble nevnt av Lars Gule litt på slutten her, så tenker jeg også det at det vi kan kalle et slags nordisk paradoks når det gjelder troen på at vi tolerante i enhver sammenheng, også kan virke negativt i noen sammenhenger. Og når jeg tenker på menneskerettigheter, så har vi hatt flere diskusjoner i det siste. Altså, mener du at vi ikke fullt så tolerante som vi liker og mener at vi Nei, ikke sant? Og det var det jeg da skulle si i fortsettelsen. Vi har hatt noen diskusjoner knyttet til isolasjon og glattcellebruk i Norge.
også i forbindelse med psykiatri i Norge og, og eldre situasjon, som kan minne oss på at vi i noen sammenhenger kanskje ikke så gode som vi tror vi og så kan vi prøve å forstå hvorfor det sånn. Men ellers så jeg enig med for så vidt det som sagt her, og jeg tenker at det var en veldig fin innledning, for den åpnet opp, og det jo det som det interessante, det å prøve å forstå hva egentlig, hva det som kjennetegner toleranse, hva ligger under dette begrepet, hvordan kan vi bli mer tolerante, ikke bare snakke om begrepet, men faktisk i praksis bli mer tolerante, og hva forskjellen til å anerkjenne og respektere noe. Så det at vi kan gå litt under begrepen og skille litt mellom det mer rettslige perspektivet, det mer etiske perspektivet, det mer sosiale og politiske perspektivet, for her det ulike måter å nærme seg toleranse på. Vi skal prøve å gjøre dette her i en slags strukturert orden, hvis vi får det til, om oss, Knut Olav. Vi må ha en sånn innledning rundt det også på dette her. Er vi det mest tolerante landet? Jeg enig med Kjell Magne Bondevik. Jeg tror vi blant de aller mest tolerante land vi kan finne rundt omkring. Det betyr ikke at Norge et land uten mange store problemer som enkeltmennesker føler på kroppen og som grupper også opplever. Men jeg har bakgrunn som avisredaktør, og vi, altså, og mediefolk har jo som ideologi og liv å lete etter uløste problemer. Og det derfor, mye derfor mediene her og eksisterer. Men det, den problemorienteringen som mediene har kan av og til få oss til å glemme hvor idyllisk og privilegiert Norge faktisk altså vi lever i et land som ikke blir slitt fra hverandre av sosiale eller politiske konflikter, men relativt lavt konfliktnivå. Men det likevel noen utfordringer på det generelle plan knyttet til mentalitet, for eksempel, som Inga inne på, som del av Skandinavia og Norden, så lever vi i en kultur med der konformitet er relativt viktig. Og så lever vi i et veldig teknologisk avansert land. Altså, vi et av de land i verden som aller høyest av det som med et litterært ord kalles internettpenetrasjon. Og ikke bare er vi blant de som aller mest digitale, men vi har også råd til å kjøpe det aller mest avanserte og dyre utstyret. Og det fører til at stadig mer av livet vårt og kommunikasjonen vår skjer på nett og digitalt. Og det har, jeg litt usikker på om det har skapt mer intoleranse, men det har i hvert fall synliggjort den intoleransen som finnes på en slående måte. Og når man bruker tid i den digitale verden, så er det veldig mye, mye skremmende som da blir synliggjort. Inga Bostad sa, Jon Vesselås, at vi kan liksom kanskje komme i en situasjon hvor vi synes at vi litt bedre enn vi egentlig er. Ja, det vanskelig å være helt uenig med resten av panelet i utgangspunktet, som den rent faktiske beskrivelsen. Men jeg tror selvfølgelig, det skal man alltid være, men jeg tror særlig vi skal være ganske ydmyke, fordi for det første så har vi hatt et veldig, eller relativt sett, homogent samfunn, ikke sant, over mange hundre år. Det blir mer multikulturelt, altså spenningen i hvert fall i moderne tid har ikke vært så store. Og så har vi, nå vet man jo fortsatt ikke hvem som kom først av høna eller egget, men vi har jo sterke demokratiske institusjoner, altså en infrastruktur som er befordrende for toleranse. Ikke sant? Vi har mindretalsrettigheter, vi har et fungerende rettsapparat som kan slå ned på uberettigede forsøk på å innskrenke sivile og politiske friheter. Og en liten anekdote der, som ikke så gammel, men på tirsdag var det en god venninne av meg som disputerte for den juridiske doktorgraden. Du var vel også til stede, begge dere var der. En doktorgrad som handlet først og fremst om domstolenes prøvelsesrett overfor i Norge, da, Stortingets lover, altså prøve dem mot grunnloven og menneskerettighetene. Det ikke gitt, det ikke alle land hvor domstolene kan sette til side en lov som de folkevalgte har vedtatt, eller flertallet har vedtatt, selv om det i strid med en grunnlov. Det har vi hatt lenge i Norge, det har de også hatt i USA.
Og i en sånn disputas så skal den som har levert avhandlingen skal jo forsvare den, og så er det to opponenter. Den ene opponenten var en spansk jusprofessor. Og han stilte jo spørsmålet med forutsetningen hans var om det i Norge, der er jo alt så fint og flott og demokratisk, trenger dere at domstolene prøver Stortingets lover i det hele tatt? Trenger dere den ordningen der? For det skaper jo liksom en spenning mellom lovgiver og domstoler. Han sa, her i Spania så trenger vi det. Her er alt bare kaos. Men har ikke dere kommet så langt at dere kan liksom kanskje fjerne domstolenes prøvelsesrett? Nå svarte jo doktoranden meget godt for seg der, og bedre enn jeg skal forsøke å gjøre her. Men der var liksom noe av poenget at ja, kanskje det blant, altså jeg vet jo, når du har studert ytringsfrihetens historie, så er det faktisk ikke sånn at det er lovgiver som har utvidet den eller holdt den ved like, altså bortsett fra at man har vedtatt en grunnlov en gang og så videre. Den er jo tilkjempet, ikke bare i Norge, men i andre land, gjennom rettsapparatet særlig. Pressefrihet og andre sider av ytringsfriheten har måttet gå opp gjennom domstolene for å bli befestet eller utvidet. Det har ikke vært flertallet som har gjort det. Flertallet har, i hvert fall sånn, stort sett, så er tendensen at flertallet sakte men sikkert begrenser ytringsfriheten mer og mer på de litt opposisjonelle, eller de ytringene man sier, har ingen verdi, de er ikke nødvendige, de bare forsøpler samfunnsdebatten, de trenger vi ikke. De har blitt forsvart opp gjennom rettsapparatet. Så det er jo, det viser jo at tendensene er jo her også for intoleranse, men vi har vært heldige på en eller annen måte, så har vi hatt institusjoner, i hvert fall i moderne historie, som har skapt liksom disse checks and balances mellom flertallets tendens til å innskrenke mindretallets og utskuddenes ytringsfrihet, og domstolene som har holdt fast ved det. Så, og det er det jeg mener. Hvis det er en riktig observasjon, så skal vi ikke slappe av. Da skal vi forstå at det har ikke kommet gratis, som noen har nevnt der. Og jeg synes vi ser tendenser i dag. Ja, det er ikke så veldig mye utfordringer vårt samfunn skal få før man ser det jeg synes er ganske stygge tendenser. Det er min mening, men jeg synes jo ikke måten vårt samfunn har reagert på fattige tiggere fra Romania her, er noe særlig å være stolt av. Det er ikke sånn at de liksom truer samfunnet vårt og holder på å rase sammen fordi det sitter noen tiggere her og der. Og det de eventuelt begår av kriminalitet, det har man jo lover for å slå ned på, men nå har man altså vet at det skal være avgang til å innføre generelt tiggerforbud, uansett hvor passiv og stille folk sitter på gaten. Det er ikke et uttrykk for toleranse, og det er ganske, det synes jeg er et tegn på at den står kanskje ikke så sterkt i folkesjelen, så vi får bruke institusjonene våre for å opprettholde den. Jeg tar en kort runde på det som Wesselås sier til slutt her nå, Gule, men så kommer vi tilbake til, vi skal snakke mye om grensene for ytringsfrihet i løpet av den tiden vi skal sitte her, men ta en runde på dette siste nå først. Ja, jeg synes dette er interessant. Nå er nok rettsvesenets håndtering av intolerante, krenkende ytringer, det har nok variert en del da. Men langt på vei er jeg enig i den framstillingen. Og da er spørsmålet, vil nå rettsvesenet gå inn og beskytte for eksempel romfolk mot denne typen innskrenkinger av deres frihet, til og med ytringsfrihet? Det er interessant her at det foreligger en dom fra Østerrike, som sier at å forby tigging er en krenkelse av ytringsfriheten. Og de mener at dette har godt belegg i den europeiske menneskerettighetskonvensjonen. Er det noe som våre myndigheter i det hele tatt har reflektert over før de innførte denne muligheten til å etablere lokale tiggerforbud? Jeg er ikke så sikker på det, og det er et eksempel på hva at vår du? Egen tolkning er av det? Toleranse ikke er romslig nok. Hva synes du? Er det et spørsmål om ytringsfrihet? Ja, jeg synes faktisk det handler om det også. Det handler like mye selvfølgelig om bevegelsesfrihet, det handler om væremåtefrihet, generell menneskelig frihet, faktisk. Om oss.
kanskje kan jeg også se bevegelsen mot tiggeforbudet, altså i retning av tiggeforbudet som en reaksjon på at det kanskje har funnes på visse måter for mye toleranse også i det offentlige fysiske rom i et land som Norge. Altså jeg har lenge ment at Norge er et slendrianland og et griseland når det gjelder manglende respekt for nettopp det fysiske rom, altså det delte rom, gatene, torgene, plassene. Altså jeg mener det har vi har hatt en for dårlig kultur nettopp for å ta vare på den delen av offentligheten vår som altså ikke er i mediene og på nettet, men som er de fysiske omgivelsene. Det slår meg hver gang jeg er ute og reiser. Altså søpler flyter med det samme man kommer inn i ankomsthallen på ved bagasjebåndene. Det der tolererer vi for mye, rett og slett, altså. Ja, tolererer for mye. Altså, det bare slo meg som en høytenking at det Jon Westlå sier at kanskje er det en reaksjon på at det endelig er begynt å komme noen grenser for hvordan det offentlige fysiske rom blir misbrukt i Norge. Altså mye griseri, mye herverk. Altså ingen andre steder enn Norge opplever jeg selv så lite respekt for offentlig eiendom som i dette landet i Norge. Og jeg høres ut som en skikkelig moralist, og jeg er kanskje en skikkelig gammeldags moralist. Men for å grise til, altså. Og det finnes graffiti som er, og tagging som er kunst, men mye som ikke er det. Men for min del, kanskje har romfolk også her måtte betale prisen for folks oppgitthet og ønske om å sette grenser for alle de kommersielle kreftene som angriper en når en går på gata, sikkert både her i Drammen og i Oslo. Altså, en ting er tiggere, men er det noe som virkelig er irriterende når man går oppover eller nedover Karl Johan, så er det alle de som skal selge deg tabletter laget av krill og ny forsikring og ny bankforbindelse og ikke minst en ny kraftleverandør. Man kunne skifte kraftleverandør mange ganger om dagen hvis man stopper opp når man går på gata i Oslo. Så kanskje er tiggeforbudet ikke også en reaksjon på misbruk av det offentlige fysiske rommet, rett og slett. Det var jo for så vidt jeg har ikke hørt den analysen før, men Bonnevik? Jo, altså, jeg skjønner jo hva om å si det. Jeg tar toget inn til Oslo S og går opp Karl Johan til kontoret hver morgen og møter jo mange av romfolket som selger sine blad. Og det er klart, det kan virke irriterende, det kan noen ganger virke enda litt ubehagelig, og det er mange av dem, men det er etter mitt syn ikke nok til å forby en slik virksomhet. For da må man tenke hvilken grense skrider den over. Og jeg er jo enig i at kraftselskapsselgere og andre som man også støtter på, er jo egentlig minst like irriterende og ubehagelig. Så hvis en skulle sette begrensninger for å beskytte det offentlige rom for den type virksomhet, så måtte det jo være en generell bestemmelse, og ikke noe som retter seg mot en gruppe som romfolket, for da får det preg av en etnisk diskriminering, og det skal det være forbudt å be om penger her i landet, i det offentlige rom. Det er jeg veldig betenkt på. Så jeg mener at dette har med toleranse å gjøre. Ellers har jeg veldig lyst til å komme tilbake til, men det kan kanskje gjøre etterpå. Det kan gjøre etterpå, for å høre om oss. For noe annet Vessel Aas var inne på. Ja, men det skal vi snakke masse om etterpå. Ja. Kom igjen om oss. Ja, jeg prøvde bare litt analytisk og litt hverdagsfilosofisk å prøve å antyde hva slags mentalitet hos folk som også kan føre til støtte til et tiggeforbud. Jeg sa ikke at jeg støtter det selv. Jeg bor på Enahaugen og går over Grønland hver morgen, og jeg synes jo derfor, altså jeg mener at tigging skal være lovlig i Norge. Altså det skulle bare mangle, og det er også et uttrykk for at verden er blitt mindre, og et fascinerende uttrykk for at for hvor åpent, fantastisk privilegiert åpent Europa er. Når man går forbi mennesker som strever for å overleve, som sitter der på et gategjørne i Oslo Øst, og som kommer fra en liten landsby i Romania eller et annet sted i Østeuropa, det er et fascinerende bilde også på
hvor både hvor åpent Europa har blitt, men også hvor uhyre store sosiale og økonomiske forskjeller denne rike verdensdelen faktisk har, og at vi får det synliggjort midt blant oss. Bostad, og så er det gule, og så Veslo, og så setter vi strek for tiggeforbud i denne omgang. Ja, det er veldig mye man kan si, og jeg tenker at det er noe sånn litt absurd med å diskutere om det skal være forbudt å tigge eller ikke, for jeg tenker at det er jo uttrykk for sosiale konflikter og fattigdom som vi må gjøre noe med, og vi kan ikke skyve det under teppet. Jeg forstår veldig godt hva du sier, Knut Olav, og det er jo veldig ålreit å spørre seg om hvorfor har man fått forbudet, og hva slags meninger og holdninger er det blant folk som gjør at man ikke vil ha det? Og det kan man forstå, og da er det veldig greit å snakke om det. Ikke sant? Hvorfor vil ikke folk ha det? Men på en annen side så er det noe absurd i det å forby tigging, og vi har jo lovverk som regulerer voldsbruk og kriminalitet, og vi har gjort en undersøkelse på vårt senter som viser at det er ikke noen sammenheng mellom tigging og voldsbruk og kriminalitet. Det er veldig vanskelig å finne det, så kom gjerne hvis noen har noe motbevis, men vi har ikke klart å finne det. Så det å tro liksom at man kan skyve det bort. En annen ting er at det er en del konflikter og paradokser, og Universitetet i Oslo har jo også Tøyen og Botanisk hage, og der så vi at det var en del store konflikter ved at en del romfolk og tiggere gjorde fra seg i parken. Og det kan man ikke leve med, for det går ut over de som jobber der, barnehagebarn og så videre. Men da må man hele tiden tenke at dette er nedverdigende for disse menneskene. Så du må ha minst to tanker i hodet samtidig. En siden, dette kan vi ikke tillate, fordi det fører til konsekvenser som er uholdbare for de som jobber der og for småbarna. Men på den andre siden så er dette uverdig. Så vi er nødt til å finne noen løsninger som gjør at disse ikke kan leve på denne måten. Så tigging handler jo på mange måter om hvordan vi ser på oss selv. Og jeg, som filosof, så er jeg jo mer opptatt av at når jeg går forbi en tigger på gata, så, og jeg ser den samme personen nesten hver dag på Nationaltheatret, jeg går ut og bort på jobben, og han sitter der, og han har masse klær selvfølgelig, for det er jo kaldt, og han ser på meg, og jeg har prøvd å skrive om dette her, hva er det det gjør med meg, og hva gjør det med han? Fordi at jeg får en veldig dårlig selvfølelse, og det skal jeg ha, og det har jo noe med hvordan jeg ser på meg selv når jeg går der. Og det synes jeg egentlig er helt ok at jeg blir minnet om det, og så må vi tenke litt rundt hva gjør vi med det. Julie. Ja, jeg håper for det første at ikke Åmås med sitt innlegg her sammenligner romfolk med søppel. Det minner om et rundskriv i Oslo kommune som definitivt var uheldig og i aller høyeste grad krenkende. Jeg tror også han gjorde det, altså, men nei. Så vi trengte noe. Kan jeg avkrefte? Ja, men når man snakker om forsøpling av det offentlige rom i forbindelse med misbruk av det offentlige rom, da. Ja, men uansett, jeg tror folk er i stand til å skille mellom påtrengende mobiltelefon, abonnement, selgere, tiggere, søppel på gata. Det handler i veldig stor grad om fremmedfrykt, og det må vi faktisk si, fordi det er ikke de norske tiggerne. Vi ser faktisk norske tiggere som skriver «Jeg er norsk, jeg», og appellerer til nettopp denne fremmedfrykten når de sitter med sin kopp og sitt skilt. Og her har vi i aller høyeste grad en stor utfordring, for man kan snakke om mye forsøpling av det offentlige rom. Nå står vi nettopp foran den tradisjonelle, jeg antar i hvert fall, at Hennes & Mauritz har tenkt å kjøre sin pornofiserte undertøyreklame før jul nok en gang. Og dette er en diskusjon vi får, og så kommer da ytterliggående feminister og kvinnefronten og kvinnegruppa Ottar og sier at dette er forferdelig og nedverdigende. Demokrati. Og så er spørsmålet, hva kan vi gjøre med det? Vi kan innføre forbud, og det vil være uakseptabelt, det er en innskrenking av ytringsfriheten. Det er sjelden vi skal bruke juridiske virkemidler, og vi skal definitivt ikke gjøre det overfor tiggere. Men vi kan argumentere. Vi kan argumentere mot at folk sitter og tigger. Vi kan si til folk at du bør ikke gjøre dette. Vi kan faktisk si skaff deg en jobb. Dumt, men uansett, det er noe annet enn å si pell deg vekk. Du har ikke lov til å sitte her. Jeg roper på politikere som skal innføre forbud. Det å ta til motmæle er faktisk helt avgjørende. Det er ikke intolerant.
det å bruke vår ytringsfrihet til å protestere mot seksifiseringen av det offentlige rom. Og det bør vi gjøre mer, og kanskje Fritt Ord bør støtte nettopp de som tar til motmæle i enda større grad. Fordi vi må jo ha tro på at argumentene virker. Det jo derfor vi reagerer på en del av disse ytringene, og da blir det også viktig å kunne ta til motmæle. Og jeg synes det må være helt greit at vi tar til motmæle mot de som slenger søppel på gata. Jeg synes det uakseptabelt, fordi det en krenkelse av vår andres frihet. Når det offentlige rom blir fylt opp i gamle dager, så tok man til og med og sa at dette smittefarlig når folk spyttet på gata. Og vi har vel fortsatt politivedtekter som gir grunn, som gir grunnlag for å gripe inn. Det skyldtes i sin tid tuberkulosen. Da var det nødvendig. I dag så kan folk spytte på gata uten at de i det hele tatt skjønner hva de gjør. Jeg synes ikke det akseptabelt, og burde kanskje ha sagt ifra, du, det der burde du ikke gjøre. Men i det minste så kunne vi hatt noen kronikker. Du skal få en replikk, for jeg regner jo med at du egentlig enig i dette her. Mm. Ja da, Lars Gule en klok mann som jeg alltid hører på med interesse. Og samtidig så spissformulert. Jeg enig med Inga Bostad også i at altså, til og med i den grad det finnes koblinger mellom, som noen har antydet, mellom utlendinger som tigger i Norge og organisert kriminalitet, selv om den forbindelsen også blitt bestritt. Altså, til og med da så eksisterende lovgivning tilstrekkelig. Så slik sett så tiggerforbudet helt overflødig. Da skal du få runde av den seansen du startet her. Ja, og jeg skal ikke faktisk si så mye mer om selve tiggerforbudet. Det kunne vi snakket mye om. Det var egentlig ikke poenget mitt. Poenget mitt var å illustrere den intoleransen som faktisk finnes her i landet når vi bare på små områder blir utfordret. Enten fordi vi ser ting som minner oss om at ting kanskje ikke helt rettferdig her i verden, selv ikke i vårt nærmeste nabolag i Europa, eller ren xenofobia, altså fremmedfrykt. Og da var mitt eksempel med tigging var et eksempel på det, fordi, som Inga var inne på, vi har, altså og dette kommer kanskje tilbake til, for jeg mer opptatt av grensene for offentlige myndigheters ytringsfrihet enn vanlige borgeres ytringsfrihet på mange av disse feltene. Vi har offentlige myndigheter som politiet i Oslo, når det gjaldt rumenere, som gikk ut for om det var to sommere siden og sa noe sånn som at av 60 stykker de hadde undersøkt på gata, så hadde, la oss si, alle utenom to hadde kriminell fortid. Det brukte de ute i avisene, og det klart, da reagerer jo alle, huff av meg, det masse kriminelle, så viser det seg at det stort sett hjalp bøtlegging for å ha sovet under en bro i Oslo eller et eller annet sånt, ting som de fleste av oss ikke oppfatter som kriminellt, selv om det faktisk da går an å bøtelegge noen. Det klart, det en spekulativ måte, en spekulativ retorikk fra myndighetene, som stigmatiserer på et diskriminerende grunnlag overfor en etnisk gruppe. I Arendal kommune, som åpenbart må ha det største tiggeproblemet i hele Norge, for det den første kommunen som har vedtatt tiggeforbud etter Stortingets fullmakt, der gikk politiet ut og forsvarte det med at ja, nei, det var noen år siden, da kom det noen flere tigger hit, og vi merket at med en gang gikk kriminalstatistikken opp. Det bare postulerer de, uten å kunne peke på noen årsakssammenheng. Og så lurer de på hvorfor gjorde de ikke bare noe med den kriminaliteten de påstår, som de underforstått mener at disse tiggerne sto for. Et eksempel til fra myndighetene våre når det gjelder fremmede, det asylpolitikken. En statssekretær i forrige regjering gikk på et tidspunkt ut i offentlig debatt og sa at det et problem at var det omtrent 90% av asylsøkerne her som kommer hit, de har jukset med identiteten sin. Jukset eller løyet om identiteten sin. Så må direktøren i UDI gå ut offentlig og korrigere og si unnskyld meg, det veldig misvisende, fordi den største delen av dem, de jukser ikke. De har bare ikke papirer, de har problemer med å dokumentere det, fordi de har flyktet og de har mistet papirene sine. Der har vi igjen en offentlig myndighet på høyeste hold, som går ut med en retorikk som skaper en forestilling om at visse folkegrupper løgnere og bedragere og svindlere, og det
i hvert fall heller ikke uttrykk for toleranse. Men ytringsfrihet omfatter vel ikke retten til å si noe som altså, objektivt og faktisk feil? Det kan vi komme tilbake til, altså beskyldninger og såkalte ærekrenkelser, de skal være litt jo, jo, men altså, i dette tilfellet så det jo dette snakk om statistikk. Det ikke noe forbud mot å hevde en eller annen statistisk virkelighet som ikke stemmer. Det jo ikke det i utgangspunktet, og det bør det heller ikke være. Det jo akademisk frihet, så får noen i møtegål og sier at vi har forsket på det, og det viser at dette feil, altså. Så er det, det ikke det jeg mener. Jeg mener bare at det et uttrykk for intoleranse, og det ikke bare et uttrykk for det. Det skaper mer intoleranse. Det bekrefter den intoleransen som finnes når offentlige myndigheter bruker samme retorikk. Ok, vi skal selvfølgelig komme tilbake til grenser for ytringsfrihet, både offentlige og private. Det skal vi snakke mye om, Gule, bare til dette. Ja, her mener jo jeg at ansvaret hos de som uttaler seg er viktig, og det ansvaret blir større jo viktigere posisjon du har i samfunnet, og derfor påviler det selvfølgelig et større ansvar hos politikere, myndighetspersoner, for å uttale seg så riktig som mulig. Og hvis de da glipper på dette, så må de rettesettes igjen. Det mottalen og krass mottale å fortelle at denne statssekretæren har opptrådt inkompetent i denne saken og på dette området. Og det må flere rett og slett. Si og da handler det om pressen og jurister og andre. Nei, det handler om meg. Må være våkne og si fra. Det er ikke sant, men det handler oss på mange måter om oss alle, at vi griper ordet og sier ifra. Og som Åmås var inne på, vi lever i en situasjon hvor, om ikke annet, så kan du si fra på Facebook, din egen Facebook-profil om dette i dag. Altså, vi alle har en større mulighet til å formidle vår protest mot denne typen uberettigede, ukorrekte og fremmedfryktskapende uttalelser fra sentrale personer i mye større grad enn før. Vi ikke prisgitt en redaktør som eventuelt kaster leserinnlegget ditt i søppelkassa. Du kan få det ut nettopp via internett, sosiale medier. Bodvik? Ja, dette jo en illustrasjon av at det ikke alt vi kan forby, men vi kan ta til motmelde, som Gud sier. Og hvorvidt denne statssekretæren, om det var et uttrykk for intoleranse, eller om det rett og slett bare var et uttrykk for kunnskapsløshet, det vet jeg ikke, men uansett så er det ikke noe botemiddel å forby det. Vesselås var inne på noe annet interessant som jeg har lyst til å ta opp, nemlig at han postulerte at rettsapparatet, institusjonene, har vært de som har forsvart, befestet og utvidet ytringsfriheten, mens kanskje politikerne har hatt en tendens til å snevre den inn. Det for så vidt et par eksempel som kan tyde på det. Jeg nevnte den ene, den såkalte Sjøli-saken, tilbake fra 2002, som var ganske grove uttalelser mot retter mot jøder og mot innvandrere, men det passerte norsk rett. Så det kan jo være et uttrykk for at det norske rettsapparatet beskyttet ganske ekstreme uttalelser. Men det passerte ikke FN, som slo ned på det, og som gjorde at norske politikere deretter forandret loven. Men dette interessant. Var det bra at det skjedde? Var det bra at det ble sterkere lovbestemmelser i Norge mot å ytre seg diskriminerende mot etniske grupper? For i dag er det en veldig tendens til at det skal vi skal beskytte de etniske gruppene, deres identitet, og det å uttale seg diskriminerende mot dem skal vi slå ned på enda med loven. Men det jo en innskrenkning av ytringsfriheten. Og igjen kommer jeg tilbake til det jeg var inne på i min innledning. Vi må skjelne mellom handlinger og ytringer. Altså diskriminerende handlinger det naturlig å slå raskt ned på, og eventuelt også straffe. Men må vi ikke være mer tolerante mot ytringer? Og så det som sagt vanskelige grenser, for noen ytringer oppfordrer til handlinger. Og da er det kanskje riktig å slå ned på det. Men var det riktig av oss, jeg satt jo selv i regjeringen den gangen, å initiere en innskrenkning av ytringsfriheten i forhold til slike rasistiske uttalelser? Og nå hadde vi senest bare for noen dager siden denne Hussein-saken, hvor han etter mitt skjønn, når jeg sitter med sitatene her, egentlig oppfordret til terror. Men det passerte norsk rett. Du ville dømt ham hvis du hadde... Men for rett mente at det var ikke noen klar, grov oppfordring til terrorhandlinger. Bør loven i tilfelle her
skjerpes. Det vil være en innskrenkning av ytringsfriheten. Dette synes jeg en aktuell og veldig interessant debatt. Jeg har ikke noe klart og godt svar på det. Det litt sånn tendens i Norge at det vi opptatt av for tiden, og nå vi prisverdig opptatt av det som går på diskriminering på grunn av etnisitet, tro og seksualitet, da vi villige til å skrenke inn ytringsfriheten. Og så kan det kanskje om et par andre tider være andre ting vi opptatt av. Og da vil kanskje pendelen svinge dit, og så blir kanskje politikeren opptatt, da må vi skrenke inn ytringsfriheten der. Det en farlig tendens? Vestlås. Ja, jeg glad for at Bondevik tar opp dette, fordi jeg mener at hovedpoenget, som jeg oppfatter i denne sesjonen her, selv om toleranse ligger jo i bunnen, og det målet, så det jo nettopp å skille mellom, altså i den ene så har du tanker. Tankefriheten skal være absolutt. Den begynner å trues på visse områder i norsk lovgivning også, det kan vi eventuelt komme tilbake til. Så har du tanker, og så har du meninger som du skal få ha, ikke sant? Og uttrykke, altså rent subjektive meninger om ting, og så ikke alltid uttrykke, men ha meninger og holdninger, så har du ytringer, og så har du handlinger. Og det vanskelig, det gråsoner mellom alt sammen. Og i den ene, altså tankefriheten, den må vi bare sørge for å bevare så absolutt som det bare, det skal ikke gå an å gripe inn i den. Handlinger noe annet. Vold og annet det selvfølgelig skal være straffbart. Og så det de konkrete oppfordringene, å oppfordre konkret noen til å begå en straffbar handling mot noen annen, og bruke ytringsfriheten sin til å sende en konkret trussel mot noen for å skremme dem, eller for å få dem til å oppføre seg annerledes enn de ellers ville gjort. Det ytringer som ligger så nær handlingen, og har samme, kan ha samme virkning som en handling, at det det greit å forby. Men utover det så skal vi være utrolig forsiktige, fordi problemet blir at når det ikke en, altså Hussein-saken, der var vel noe av poenget at han hadde en mening om en handling som var begått. Det var en av poengene til domstolene. Det var ikke noe konkret oppfordring til noen om å begå en fremtidig handling. Det var vel det som da PST har ønsket at vi skal få lovforbud mot, det såkalt forherligelse av terror. Fordi det kan ha samme virkning som å oppfordre til. Og det ikke noe vanskelig å skjønne tankegangen, men det altså, se på historien nå, forherligelse av noe som i utgangspunktet vanskelig å definere. Hva terror? Noen ganger det lett når det har skjedd, men når det gjelder alle konfliktene rundt omkring i verden, så det ikke alltid man enig om en motstandsbevegelse mot et tyrannisk regime terrorister, eller om det en legitim motstandskamp. Det kommer an på øyet som ser, og det kommer an på politikk. Og denne typen lovgivning har blitt misbrukt og misbrukes daglig rundt omkring i verden til å kneble og straffe opposisjonelle. For man sier at det du egentlig gjør nå, det å forherlige terror eller vold. Mens vi ville si, nei, det de gjør å si dette bra, vi må kjempe brødre og søstre mot dette tyranniske regimet et eller annet sted. I det landet det terror, i våre øyne det legitim motstandskamp. Og da må vi ikke bare tenke at kanskje vi så sivilisert og alt så i orden at vi klarer å håndtere den typen lovgivning. Vi må også tenke, tror jeg, litt solidarisk, for det sikkert, eller mange av dere har jo også jobbet og diskutert internasjonalt. Med en gang land som oss har en lovgivning som formelt gir oss adgang til å straffe noen for noe, så vil de verste regimene i verden si, ja, det akkurat det samme som vi har. Blasfemi for eksempel, som vi kvitt. Vi vet jo hva blasfemilovgivning brukes til av undertrykkelse i visse land. Så lenge vi hadde den paragrafen, så ble vi møtt med, hvorfor skal ikke vi ha det? Dere har det samme. Så må du prøve å forklare det, men ja, vi bruker den egentlig ikke. Det en veldig dårlig måte å overbevise noen på. Så jeg kaster i hvert fall inn i debatten at lovgivning som begynner å bevege seg for mye inn på ytringsfriheten, som rammer ting som ikke konkrete trusler eller konkrete oppfordringer til drap eller vold, de skal vi vokte oss for å straffelegge, selv om vi tror at vi på kort sikt klarer å håndtere det med de institusjonene vi har uten at det blir misbrukt. Fordi ved å gjøre det, så oppfordrer vi faktisk land som absolutt ikke burde ha sånn lovgivning til å enten opprettholde det eller innføre det og misbruke det.
Og det synes jeg et ganske viktig perspektiv. Passer du nå å skyte inn det spørsmålet som jeg har egentlig tenkt lenge skulle ta av til drøftelse? Er toleranse et spørsmål om jus eller moral? Det nettopp... Jeg mener jo at absolutt at jussen har sine grenser der for å løse disse tingene. Vi har jo, altså, også når det er snakk om hate speech, og vi kommer sikkert nærmere inn på det, ikke sant? Jeg synes den paragrafen der også har sine problematiske sider. Så blir man ofte møtt med, ja, men hva med Burundi, for eksempel? Hva gjorde ikke hate speech der, eller forårsaket ikke det av forferdelige ting? Så tenker jeg, jeg tror ikke det var fordi det ikke var straffbart å drive med hatefulle ytringer som gjorde at man fikk den katastrofen der. Da den tok til, så var det helt andre krefter som var i bevegelse. Det hadde ikke hjulpet å putte folk i fengsel for hatefulle ytringer for å løse det. Det har noe med helt andre mekanismer i samfunnet, som vi må jobbe med på helt andre plan enn det juridiske. Og det gjelder også her hjemme i Norge. Vi snakker om vi skal hindre radikalisering, vi skal øke toleranse. Det tror jeg dreier seg mye mer om å jobbe i det daglige på skoler, mellom mennesker, i sånne sammenhenger som dette her, hvor det selvfølgelig skulle vært enda flere folk og grupper fra samfunnet. Det der vi må jobbe. Og det problematiske med det, at det er ikke lett for politikerne å vise handekraft ved å si det. For det ikke noe du løser over natten. Å jobbe i skoleverket, jobbe andre steder for å fremme toleranse. Det utrolig tilsynelatende handekraftig ved et pennestrøk å vedta en lov som sier at det forbudt å si sånt. Og så kan man si sånn, nå har vi ordnet opp, nå er landet vårt tolerant, for nå det ikke lov å si det lenger. Det billig, og det funker ikke, og i verste fall virker det jo kontraproduktivt. I hvert fall når vi snakker om radikal... lovgivning som i praksis bare rammer radikale deler av samfunnet som minoriteter, for eksempel muslimer, da kan det i hvert fall virke kontraproduktivt når de opplever at ytringsfriheten i realiteten innskrenkes bare for dem. Fordi litt sånn som med romfolk og tigging også, alle skjønner hvem det er man vil ramme, selv om det ikke står at det bare er romfolk som ikke får lov å tigge. Inga Bostad, hva sier du som filosof, juss eller moral? Ja, det er fristende å være litt sånn generell, og det er noe jeg har sagt noen ganger. Det høres veldig enkelt ut, men jeg tror det er viktig å si det likevel, og det er at folk tror at juss og moral er det samme. Men det er det altså ikke. Og det betyr altså at vi liker og håper at jussen gjenspeiler moralen, eller den moralske allmenn oppfatningen om hva som er rett og galt å gjøre. Og det betyr at det er selvfølgelig helt avgjørende å ha både internasjonale konvensjoner og ha en grunnlov som ikke kan endres veldig fort. Men det er jo også, som du var inne på, Jon, på en måte noe primitivt å straffe eller belønne folk ut fra regler. Noe annet som er litt mer, hva skal jeg si, uttrykk for et demokratisk samfunn er jo at man har holdninger og praksiser som uttrykk for hva som er rett og galt. Og det er jo det vi liker og håper og tror, at de juridiske reglene faktisk er uttrykk for hva vi tenker og mener. Jeg var i FNs menneskerettighetsråd for en stund siden. Og jeg har alltid vært veldig sånn forkjempe for ytringsfrihet, og tenkt også på universitetet at det skal være veldig høyt under taket. Fordi det handler om møte, som du også var inne på, at vi faktisk tar den skittende jobben her og står opp og møter hatefulle ytringer. Det er det aller viktigste. Og det kan være utrolig ubehagelig og farlig og vanskelig. Men da satt jeg der, og da tenkte jeg, alle landene sitter jo, ikke sant, rundt et bord og rapporterer tilbake. Jeg gikk på barns rettigheter. Og så tenkte jeg først at, det er jo vanvittig flott og veldig disiplinerende at her sitter hele verden rundt et bord og rapporterer på brudd på menneskerettigheter. Denne FN-erklæringen fra 1948, som jo er en veldig flott ting å tenke på. La oss si vi har fått dette da. Vi har skrevet under og vi er enige om det. Og så er det da et land i Midtøsten, ikke sant, som da får ordet, og så sier at de har ikke klart å oppfylle disse
kravene siden sist på grunn av krig og bla bla bla. Og så er det da et annet land som sier «You are killing our children». Og, og det jo da en voldsom ytring som jo faktisk tillatt. Og det at den da blir møtt mer eller mindre retorisk. Man kan si at noen har leser bare opp. De har fått en eller annen manus og så vi har gjort sånn og sånn. Men allikevel så det noe med at det blir sagt og så blir det også møtt. Så det er kanskje det aller viktigste for meg. Om oss. Jeg tror denne diskusjonen akkurat nå inne på litt ufruktbart og fremmedgjørende spor for, det, for store flertall av nordmenn. Fordi vi bruker for mye tid på noen juridiske spørsmål. Altså, vi lever i et land der denne paragraf 135a knapt blir brukt, og der ytringsfriheten i alle fall foreløpig har en veldig sterk lovbeskyttelse, og så bruker vi for mye tid på i ytringsfrihetsdiskusjoner på ekstremisme, der vi også har et godt forsvar mot planlegging av terror og sånne ting. Altså vi bruker for mye tid på å diskutere nynazisme og fascistisk islamisme. Det ikke dette som altså vi for formalistiske og bruker for mye tid på marginale fenomener. Det som ytringsfrihetens hverdag for de fleste av 5 millioner nordmenn å være tenåring og gå på en skole og oppleve at livet ditt holder på å rakne på grunn av digital mobbing som du ikke får kontroll over, eller bilder som vel publisert som du ikke blir kvitt resten av livet. Eller der å være helt vanlig ansatt i en norsk kommune og oppleve at du ikke får si meningen din om noe du mener sterkt kritikkverdig, eller at du redd for å miste jobben fordi du vil si fra om noe som ligner korrupsjon på lenger ned i gangen. Det dette som ytringsfrihetens hverdag i Norge, og ikke det vi nå i ferd med å bruke fryktelig mye tid på. Gule? Ja, til det siste først. Ekstremisme som marginalt fenomen, det vet vi faktisk ikke. Vi har ingen komplett oversikt over ekstreme holdninger i den norske befolkningen. Det iverksatt handlingsplaner og så videre, men vi vet rett og slett ikke om det 0,1%, 1%, 10% som har ulike former for ekstreme holdninger. Vi vet det rett og slett ikke. Vi har en liten indikasjon gjennom HL-senteret sin undersøkelse av antisemittiske og rasistiske holdninger. Og den ikke oppmuntrende, for der det altså cirka 15% av befolkningen som har antisemittiske holdninger. Og det ikke marginalt, etter min mening. Og dessuten det heller ikke marginalt i den forstand at det her ligger det i forlengelsen av ekstremismen en mulighet for vold. Og det gjør dette til et viktig fenomen. Men når det sagt, så jeg jo enig at det andre sider av ytringsfriheten og nettopp denne store og kanskje merkverdig udisiplinerte ytringsfriheten som et problem når man risikerer å bli hengt ut. Og da vi over i det som veldig mange, og det heller ikke noe marginalt fenomen, nemlig opplever som mobbing. Og her har muligheten til å mobbe blitt forsterket gjennom sosiale medier på en helt utrolig måte. Og jeg helt enig med Åmo å si at her det ting å sette fingeren på. Men jeg har lyst til å kommentere dette med juss og moral, for opplagt det forskjell. Ideelt sett så bør i hvert fall ikke jussen stå i motsetning til moralen. Noen ganger det imidlertid greit at den gjør det, fordi da betyr det at vi har faktisk en juss som beskytter oss mot, han sagt, vilkårlige opinionssvingninger som kan nettopp påføre oss kanskje en flertallsoppfatning om at romfolk søppel og bør deporteres. Når en nåværende finansminister har gått inn for det, så det ikke overraskende at mange i befolkningen også kan komme til å mene det. Jeg hører med til de som mener at vi i for liten grad bruker rettsapparatet til å markere samfunnets moralske grenser. For det handler om hvis vi bruker rettsvesenet til å slå ned på rasistiske eller andre menneskeverdskrenkende ytringer, som ikke bare ytringer av uskyldig slag, det vold. Å utsette noen for
hatefulle, diskriminerende, krenkende ytringer en form for vold. Selv om man selvfølgelig må skille mellom ulike typer vold. Og så kan jeg ikke annet enn å kommentere Ubaydullah Hussein-saken, fordi den satte jeg i retten og fulgte. Og det Ubaydullah Hussein ble tiltalt for i siste runde, det har vært to tingrettssaker, og begge anket og skulle egentlig komme opp i Borgarting lagmannsrett neste uke. Det ser ut til at det blir utsatt. Men han altså anklaget av påtalemyndigheten for å bedrive terrorforherligelse ved at han har bedt for og sagt at de som har gjennomført terrorhandlinger bør havne i paradis. Dette sier PST sin aktor. Ikke en direkte oppfordring til terror, men indirekte. En indirekte ved at han har sagt at, ved at han har hyllet terroristene, ikke terrorhandlingen, men terroristene flere ganger, så blir det en indirekte og farlig oppfordring til vold, til terror. Det ble han frifunnet for. Påtalemyndigheten har argumentert for at frifinnelsen ikke holder, og derfor har de anket. Saken vil havne i Høyesterett, fordi dette ny, upløyd mark, juridisk sett. Og det det gjør at kanskje til og med også ender i Strasbourg. Det gjenstår å se, men dette et eksempel på samspillet mellom samfunnsmoral og juss. Og i den sammenheng vi alle for så vidt meningsberettiget. Bondevik? Ja, debatten om forholdet mellom juss og moral interessant. Og jeg må jo bare innrømme at da jeg var yngre, og mindre forstandig, så var jeg jo veldig opptatt av at alt som var dårlig moral burde forbys. Jeg har heldigvis kommet til bedre forstand enn som så. Vi skal ikke forby alt som dårlig moral. Men det noen moralske grenser som likevel loven må sette. Og det vi vel enige om, og det gjør norsk lov, også i forhold til ytringsfrihet. Og jeg kommer tilbake igjen til at samlende begrepet, tror jeg, for der hvor en må sette moralske grenser og få det inn i lovgivningen, altså at det blir juss, det det som har med krenkelse av menneskeverd å gjøre. Og det kan være ulike former for krenkelser, og norsk lovgivning har også dette som går på etnisitet, rasisme, det har det som går på tro, det har det som går på seksuell legning. Det tre dimensjoner ved det, både i straffeloven og i antidiskrimineringsloven. Nettmobbing jo helt enig med om også en ny aktuell problemstilling. Og jeg tenker det samme generelt her. Altså når det går over i en klar, grov krenkelse av menneskeverdet, og i enda særlig grad hvis det skulle være en oppfordring til handling eller en forherligelse, kan føre til handling, så skal også loven sette sine grenser der. Men jeg veldig i tvil om hvor langt egentlig vi kan nå med paragrafer i forhold til nettmobbing. Jeg har selv personlig vært veldig engasjert i dette med kampen mot mobbing. Jeg tror det må angripes på andre måter primært enn ved juss. Det må angripes inn i det enkelte klasserom, ikke bare med noen skippertak og en kampanje av og til, men hele tiden. Det viser all erfaring. Og det gjelder også nettmobbing, for disse barna som driver med det og som rammet av det, de går i skole alle sammen. Og det det som det primære instrumentet. Jeg håper vi etter hvert også kan kanskje komme litt inn på internasjonale perspektiv. Absolutt. Når det gjelder politisk toleranse i høyeste grad, for der har jeg noen erfaringer som jeg synes skal være interessant å diskutere. Vi skal rett og slett ta det etter pausen, men jeg bare lyst til... Fordi at vi skal jo diskutere toleranse, og toleranse handler jo, du definerte det selv i din innledning. Ordboka sier det veldig enkelt, det heter bokmålsordboka, overbærenhet overfor andres oppfatninger og oppførsel. Men det vi snakker om nå jo egentlig hvordan vi skal bekjempe ting vi ikke tolererer, hvordan vi ikke liker. Altså, det blir en forstyrrende i det. Ja, men igjen, veldig viktig presisjon her når det gjelder toleranse, fordi at, altså, og ytringsfrihet. For vi må ikke blande for mye sammen toleranse og det å tåle å leve med noe, og det å anerkjenne det. Og meninger vi ikke anerkjenner skal vi bekjempe i det offentlige rom, og det må primært skje ved en verbal bekjempelse.
så det noen grenser, hvor det ikke snakk om bare det vi ikke liker lenger, men det helt totalt uakseptabelt, fordi det krenker menneskeverdet. Og da kommer loven og jusen inn. Så det et stort rom for debatt, bekjempelse, og så kommer du inn i et rom hvor det en direkte krenkelse av menneske og menneskeverdet, da setter jusen inn og skal sette sine grenser, slik det jeg generelt ser på det. Og så må vi også se på det som går på mobbing. Det veldig vanskelig. Hvor skal jussen komme inn i forhold til mobbing? For eksempel. Jeg tror i hvert fall i praksis det veldig vanskelig. Vi har paragraf allerede mot mobbing. Og det skal det være. Og jeg er jo av de som mener, jeg er klar over at det en moralfilosofisk debatt om det, men jeg tror også at lover kan være holdningsdannende. Og derfor så det viktig av og til å ha noen lover og noen paragrafer som setter ned noen stolper, fordi det også påvirker holdninger og det påvirker debatten. Men jeg tror for eksempel mobbefenomenet på nettet vil være veldig vanskelig i praksis å bekjempe gjennom paragrafer. Det må bekjempes gjennom holdningsskapende arbeid i den norske skolen hver eneste dag. Åmås, og så Vessel Aas, og så Gull. Ja. En kort replikk til Gule først. Altså, jeg ekstremt opptatt av ekstremisme selv, og det et viktig fenomen for Norge som samfunn og for norsk samfunnsdebatt. Så jeg mente ikke marginalisere det i seg selv. Jeg mente bare at vi må ikke gjøre ytringsfrihetsdiskusjon og toleransediskusjon i Norge for snever og for liten ved å få det meste av den til å handle om ekstremisme. Og derfor må vi kanskje av og til gjøre juss mye mindre sentral i disse diskusjonene også. Kanskje det ikke der slaget står nå, det heller om norsk ytringskultur, slik den arter seg i norske klasserom og på norske arbeidsplasser. Og Bondevik og jeg helt enige om at altså, det er ikke i rettssalen slagene først og fremst står når det gjelder nettmobbing heller. Det sivilsamfunnet. Det om du orker å slå ned på klassekamerater som bruker jøde, homse og hore som skjellsord i skolegården. Eller om lærerne gjør det. Eller det om du som kollega orker å støtte en medarbeider som sier noe modig, og som du ser i ferd med å ramme han eller henne, at han i ferd med å få en straff eller miste stillingen sin. Så appellen min var til å gjøre ytringsfrihetsproblemstillingene så brede som de egentlig og det dreier seg veldig mye om ytringskultur og ytringsansvar i praksis fra dag til dag, og ikke så mye om juss som man kan få inntrykk av og til når man følger ytringsfrihetsdebatter på Dagsnytt 18 og her og nå. Eller? Sorry, Jon, det ikke meningen å gjøre deg arbeidsledig. Og eller? Jeg ikke noe redd for det. Jeg sa vel egentlig også at jeg i utgangspunktet mente at det var ikke jussens oppgave å løse alt det vi snakker om nå. Nei. Jeg er enig med deg. Vi skal ikke gjøre denne debatten til en debatt som bare handler om ekstremisme og terror. Og det egentlig akkurat det som mitt poeng. Men myndighetene gjør det til det. Det de som hele tiden utvider og skal lage nye lover for å hindre radikalisering og terror, som allerede har gått litt lenger enn det i hvert fall mange, beklager jeg å si det, jurister da, mener det burde gå rent juridisk på grunn av rettssikkerhet og andre ting, men som også man kan si, poenget mitt med det at det nettopp ikke der problemene i Norge ligger i dag, selv om vi skal ta det alvorlig på andre fronter. Men det der fokus det jo ikke på de tingene du tar opp som jeg helt enig i, digital mobbing, offentlig ansattes reelle ytringsfrihet og tørre å gå ut og si fra når ting ikke fungerer i helsevesen eller skoleverk og så videre. Og det akkurat poenget at det det vi må fokusere på, det der ressursene bør settes inn. Hos skole, hos politikere, hos politi, mens nå bruker vi masse tid i den offentlige debatt, vi bruker krefter på å ryste oss opp mot faren for ekstremisme, hvor jeg i hvert fall mener, og jeg ikke alene om det, det sosiologer i Danmark som har undersøkt
det med hensyn til terrorlovgivningen der, som hittil har gått litt lengre enn den norske, som mener å kunne påvise at det dytter flere, særlig unge muslimske menn, det liksom akkurat i vår historiske kontekst nå, den gruppen som rammes eller føler seg rammet, som dyttes over i det radikale, som allerede sånn, ikke integreres helt i samfunnet eller føler seg litt utenfor, og så kommer lovgivning som virker repressiv på dem, selv om ikke de havner i domstolen hele tiden, men lovgivning i seg selv virker repressiv på dem, og rettet mot dem, og gjør at de vipper seg over der, som if you can't join them, beat them, ikke sant? Den holdningen der, det virker jo kontraproduktivt, og det har jo med toleranse å gjøre det også. Og det siste lille poenget jeg ville si noe om var just moral. Jeg helt enig at det to forskjellige ting, men på de områdene vi snakker om nå, når det gjelder sivile og politiske rettigheter, da har man jo det paradokset at det tross alt demokratiet som har vedtatt at vi skal binde oss til masten på dem. I realiteten vet vi at det litt fint, fordi spør man i konkrete saker, så ville man antageligvis ha mye snevere grenser for sivile og politiske rettigheter. Det derfor de liksom forankret i litt høyere rettsorden. Men der det jo farlig på det området der å si at flertallets moral skal bestemme, for det jo nettopp mindretallsbeskyttelse vi snakker om. Det å beskytte mindretallet sånn at det alltid rom for opposisjon, ikke sant, mot flertallet. Og da vil jo per definisjon, når det kommer på spissen, så vil jo beskyttelsen gjelde dem som nettopp gjør noe eller sier noe som flertallet mener de ikke burde kunne gjøre. Det må vi huske på, så der må vi aldri la liksom sånn folkeavstemninger avgjøre hvordan den enkelte grensen skal trekkes. Og et eksempel på hvordan det kan gå galt når man gjør det i denne diskusjonen her, som apropos menneskeverd. Vi vet jo at etter 2. verdenskrig så har man blant annet i Tyskland hatt straffbelagt forbud mot å fornekte at holocaust fant sted. Det jo, og det tror jeg mange liksom har tenkt, det må være greit, for det så opplagt, og det så krenkende for menneskeverdet til de som overlevde, eller som barn som overlevde, eller mistet noen i holocaust, at vi må ha et forbud mot det. Men det man forbyr da, jo egentlig å diskutere historiske fakta, som jo burde være gjenstand for diskusjon hele tiden. Det skal ikke være sånn at domstolene skal kunne fastslå, eller lovgiver og domstolene fastslå. Det var det som skjedde i historien, og det skjedde ikke. Og for å vise hvor absurd det blir med den typen lovgivning, i Tyrkia har det jo i mange år vært på forskjellige måter straffbart å hevde at tyrkerne begikk folkemord i Armenia i 1917-1918. I Frankrike for 2 eller 3 år siden så innførte de lovgivning som gjorde det forbudt å fornekte at det hadde skjedd folkemord i Armenia i 1917-1918. Så det betyr i dag, igjen på det globale perspektivet, hvis du ytrer deg på internett i dag og mener noe som helst om hva som skjedde i Armenia i 1917-1918, så blir du straff, eller så du i hvert fall potensielt straffbart enten i Frankrike eller Tyrkia, avhengig av hvilken side du lander på. Og det gjør at man kan ikke diskutere det i det hele tatt. Og det et eksempel på, jeg mener, misforstått lovgivning med gode intensjoner om å beskytte menneskeverdet, men som går så langt at det blir faktisk helt absurd. Dere, vi skal straks ha en liten pause, og vi skal komme tilbake også da, som jeg har lovet Bondevik og dere andre, til å snakke også om internasjonale forhold etter pausen. Men jeg lovet deg, Åre, du får en kort replikk nå, og så tar vi pausen. Ja, helt kort. Her tror jeg juss og moral henger sammen, bør henge sammen, selv om dette ikke identiske størrelser. Juss også politikk. Juss med på å forme offentlig moral, offentlig opinionsdannelse. Derfor det viktig det som skjer i domstolene. Og derfor det også ekstremt viktig at domstolene ikke blir brukt av myndighetene, underforstått i denne sammenheng, påtalemyndighetene, på en ensidig måte. Det bidrar til det motsatte av toleranse. Når man setter søkelys på en gruppe, et politisk standpunkt, en religiøs minoritet, sine aktiviteter, overfokuserer her, og straffeforfølger iherdig, så skaper det et inntrykk av at her står vi overfor et særlig problem, et særlig alvorlig fenomen. Dette må vi slå ned på. Når vi kan med god margin belegge at det mange som uttaler seg like voldsforherligende, like ekstremt, like menneskeverdskrenkende, i andre deler av det politiske spektret enn det de islamistene som straffeforfølges av rettsvesenet.
uten at man likeverdig her, så opptrer man de facto intolerant eller fremmer i realiteten intoleranse. Her ligger det en utfordring til våre myndigheter, og særlig Riksadvokaten og påtalemyndigheten. Etter pausen så skal dere også få lov å være med i diskusjonen, og vi skal forsøke å finne noen eksempler på at ting fungerer bra, at det noe å se på i Norge som man kanskje kan sende signaler om ut i verden og vise at her får vi til noe riktig, og dere har noe å lære av oss. Det blir altså om et kvarter, 17:55, sånn cirka, så vi tilbake igjen her i salen. Kan dere godt klappe for panelet også? Få bevege litt grann på armene i hvert fall.